Nu så är det dags att prata lite mer här om arbetslivskriminalitet, organiserad brottslighet och sekretess. Vi ska få höra om utvecklingen i Norge, vad vi ser för problem där och vilka åtgärder man vidtar och vad som finns kvar att önska för åtgärder att sätta in. Så jag skulle vilja välkomna Eve Vangsnes Bergelik som kommer upp som är avdelningschef på avdelningen för kontroll på NAV. Ja, jeg jo ikke da direktør for NAV Kontroll, for det min kollega Ole Johan, men jeg da ytelsesdirektør i NAV. Og det betyr at jeg har ansvar for de statlige ytelsene, og i fjor så utbetalte vi 606 milliarder kroner, så det betydelige beløp som ligger der. Så ble jeg veldig inspirert av det som ble fremvist i stad, dette med IT og produktutvikling eller utvikling av ytelsene. Og det jo mitt hovedmandat, det jo å modernisere ytelsesforvaltningen. Men i det så ligger det jo et stort og viktig ansvar å ivareta kontrollområdet, og ikke minst A-krim. Og kontroll jo et veldig spennende område, nettopp fordi alt starter og slutter med kontroll. Så skal du lage gode, effektive ytelser og tjenester, så må vi alltid tenke forebygging og kontroll ved å lage disse datadrevne modellene som vi har snakket om. Så jeg slår alltid et slag for det forebyggende arbeidet når det gjelder å forebygge en feilbetaling. De kan være helt trivielle og unnskyldelige, helt til da de største kriminelle sakene som også har vært en feilutbetaling. Min rolle da jeg jobber da i direktoratet, men har også ansvar for de operative enhetene, men jeg jobber jo mest nettopp med å sikre hvordan vi kan ivareta kontrollperspektivet på et strategisk og ordnet nivå. Det med informasjonsinnhenting, muligheten til å bearbeide sammenstilling, få muligheten til å jobbe på tvers av etater, uten hindringer av taushetsplikt, og også regelverket som vi trenger å utvikle. Og så kan jeg da så heldig at jeg kan lene meg på Ole Hans, som da har ansvaret for det strategiske og operative ansvaret for kontrollvirksomheten. Og han treffer dere senere, så han kan både utdype og fortelle mer om konkrete eksempler, og mer konkretisere tiltakene. Skal vi se. Det Ja. Det finnes ikke noen definisjon på hva som arbeidslivskriminalitet, og man har prøvd seg på flere måter å omtale det på. I den siste handlingsplanen fra regjeringen så omtales det da som handlinger som bryter med norske lover om lønns- arbeidsforhold, trygder, skatter og avgifter, gjerne utført organisert, og som utnytter arbeidstakere eller virker konkurransevridende og undergraver samfunnsstrukturen. Så det jo alvorlig tema vi snakker om, og de ille hver for seg, men ikke minst når de samlet. Vi bruker ofte forkortelsen A-krim, og det kommer jeg også til å gjøre i en rekke sammenhenger. I Norge så består da dette samarbeidet mellom da politiet, Arbeidstilsynet, NAV og Skatteetaten. A-krim det faller under det vi kaller multikriminalitet. Det betyr at det ofte snakk om flere typer lovbrudd, og det ofte veldig motivert av profittdrevet kriminalitet i arbeidslivet. Så vil det jo veldig ofte være organisert, fordi det flere parter involvert, men det trenger ikke å være kriminelle nettverk. Så man har både liksom enkeltsaker og de helt store kompleksene. Noen eksempler på A-krim kan være da både innenfor skatte- og avgiftskriminalitet, trygdesvindel, brudd på arbeidsmiljøloven, hvitevasking, menneskehandel og tvangsarbeid. Så dere ser det spenner over veldig store samfunnsområder.
Ja, og det har jo vært nevnt, men det er jo noe som som treffer oss veldig i NAV, det at både i Norge, men også internasjonalt, så pekes det veldig tydelig på at trygdebedrageri er den store trusselen i mange land. Ofte, det nevnes selvfølgelig narkotikakriminalitet, som mange er opptatt av å flytte mellom seg, men de store pengene ligger ofte innenfor svindel og bedrageri av trygdemyndighetene. Og innenfor trygdesvindel så vil det være en sånn klassiker, det er jo da svart arbeid, det at du mottar dagpenger eller sykepenger, mens du da, når du ikke har krav på det, og ikke minst også underrapportering, at du later som du jobber mindre enn du faktisk gjør. En annen kjent problemstilling for oss er jo dette med fiktivt arbeidsforhold, altså at man da mottar ytelser som du rett og slett ikke har krav på. I NAV da, så vil det da for å svindle NAV med fiktive arbeidsforhold, så vil du da være avhengig av to parter. Du må ha en arbeidstaker og en arbeidsgiver, og arbeidsgiveren vil da registrere forholdet og melde inn i registret. Og så vil da denne personen, litt avhengig av hvilken retning man drar det, kunne da ta penger, enten det er sykepenger, og man kan også tenke seg at man går ut fra arbeidsforhold, og at man da føder et barn og får foreldrepenger, og så kan du komme tilbake igjen, og kanskje blir du på nytt syk, eller du blir fiktivt arbeidsledig. Sånn at et lite forhold som virker uskyldig kan generere store feilutbetalinger. Heldigvis så har vi gode eksempler på at vi også har stoppet slike tilfeller. Så det er både det at innenfor vår etat så klarer vi å stoppe tilfeller. Det vi skal se på nå er jo hvordan vi, når vi jobber sammen med andre etater, kan også oppdage større og mer gjenstridige problemstillinger. Det jeg gjør da er å trekke opp litt bakgrunnen og linjene i det norske samarbeidet for å være med på litt sånn utvikling. Og det har jo bølget litt med når våre nordiske kolleger har ligget foran og når Norge ligger foran. Og poenget er jo mer egentlig at vi sammen løfter oss koordinert fremover. Det har jo vært pekt på mange sammenheng at det hjelper ikke at en etat er god, at myndighetene er gode i landet. Vi trenger også å samarbeide på tvers av landegrenser. Men i Norge da så har arbeidslivskriminalitet vært veldig knyttet til samfunnsutviklingen og utviklingen av økt innvandring. Og vi hadde da i 2004 en utvidelse i EU på en rekke land. Og på bakgrunn av det så ble det da lansert den første handlingsplanen. Det var Gro Harlem Brundtland sin regjering som da hadde den første handlingsplanen som gikk mot da sosial dumping. Så har vi da, og da begynte man jo å ha både mer uformelle, men også formelle samarbeid mellom etatene for å jobbe mot disse problemstillingene. Så vi tatt med noe her som vi kaller for eksempelets makt, operasjon svartemaling og Lime-saken. Jeg tror jeg skal i hvert fall si litt om den Lime-saken, fordi den er så utrolig spesiell i Norge. Det er en av de største straffesakene som vi hadde. Den gikk jo da over flere år, fra 2014. Den omhandlet grov menneskehandel, ulovlig arbeidskraft, vold, trusler, tvangsarbeid, Nav-bedrageri og skatte- og avgiftsunndragelser. Og det var da knyttet til en butikkjede som het Lime. Og der ble det tatt ut tiltale mot 13 personer. Det var det 25 advokater og bistands... Altså det var jo et voldsomt apparat. Hovedforhandlingen i tingretten, altså laveste nivå, den var berammet et halvt år. Den tok et år. Så tok det da 1,5 år å få skrevet dom. Ankeforhandlingen tok like lang tid, og så ble den da naturlig nok anket til Høyesterett, høyeste domstol. Der ble den avvist. Og hovedmannen, han ble dømt til 8 års fengsel, og i tillegg så ble det da skilt ut en rekke egne saker som gikk innenfor trygd og trygdebedrageri. Og denne saken var nettopp et sånt samarbeid hvor man hadde over flere etater, og vi fikk jo veldig stor oppmerksomhet i media, men også politisk oppmerksomhet. Og så
kommer da i 2015, da kommer den første strategien mot arbeidslivskriminalitet, og vi opprettes også A-krimsenteret. Jeg skal komme tilbake til det. Men både handlingsplanen og strategien, de har da vært revidert en rekke ganger. Og så får man også en felles resolusjon i 2018, som da undertegnes på Nordisk ministermøte. Den siste handlingsplanen som nå gjelder, den er fra 2022, og opphever også da eller erstatter den A-krim-strategien. Jeg skal komme tilbake til det, men det er egentlig for å vise at det er liksom enkeltsaker, det er enkeltinitiativ, det er flere strategier, flere initiativ, så det er stor oppmerksomhet, men det blir allikevel litt fragmentert hvor styringssignalene kommer, og hvordan man skal klare å kraftsamle seg godt rundt dette problemet. Ok, så hvis vi ser da her, så er det da 3 departement som er involvert i Norge. Og dette er jo da, det gjelder jo hele veien, helt fra departementet og ned til den enkelte kontroll, så er det jo da likeverdige parter, ingen styrer hverandre, så det er jo basert på samarbeid, og at man da finner gode måter å jobbe sammen. 4 etater, det nevnte jeg i sted, og det er verdt å nevne at vi har både A-krim, altså både senter, og da ser vi det, de er markert med blått, hvor det da er formaliserte sentre man jobber sammen på. Og i tillegg så har vi noen andre røde prikker, som da hvor det er samarbeid, men ikke samlet i et senter. Og så, utover disse sentrene og det jeg nevner her, så vil det også være operative ressurser i selve etaten. Så det er et samarbeid med det som foregår på sentrene, og det som da man tar med seg tilbake i egen etat og jobber videre med. Litt som det egentlig ble skissert her i sted. Ja, og jeg nevnte da denne Lime-saken i sted. Det var faktisk en pilot i Bergen som var oppstarten på eget initiativ, hvor man ønsket å formalisere et senter. Og det var da starten på at vi har fått flere, så kom det 3 til i 2015, i 2015, ja, og nå er vi oppe i 8 sentre. Og så er det alltid en sånn løpende diskusjon hvor mange sentre er ønskelig, sånn som vi vurderer det, og jeg skal si hvorfor etterpå, så synes vi vil helst bevare de sentrene som er, og at det er viktig at man får kraftsamlet, at de blir sterke og robuste nok. Jeg trakk jo opp denne bakgrunnen i sted, og det er noe for å si litt om disse føringene, altså hva er fundamentet for A-krim-samarbeidet i Norge. Denne strategien for arbeidslivskriminalitet, og det er vel den som er mest fremtredende de seneste årene, kom i 2015 og ble da fornyet en rekke ganger. Og den viste veldig til at det å ha felles operativ innsats, at det ga noe mer enn om etatene jobbet hver for seg, og at man ønsket å styrke det samarbeidet, både særlig det strategiske og systematiske samarbeidet. Mens handlingsplanen da, den har også gått parallelt og også hatt sine oppdateringer. Og den siste kom nå da, men den vrir seg da mer mot sosial dumping og A-krim og andre former for økonomisk kriminalitet. Sånn at den dreier seg i større grad om arbeidslivet. Og den innebærer en dreining mot sosial dumping sammenlignet med A-krim-strategien. Men det er faktisk A-krim-strategien som er fundamentet for opprettelsen av A-krim-sentrene. Vi venter nå en stortingsmelding om økonomisk kriminalitet. Den vil jo være viktig, og vi har tro på at den vil supplere de tiltakene som det jobbes med i A-krim. Og det er jo mange andre omkringliggende problemstillinger som virker inn på muligheten for å utøve A-krim. Det som er en viktig bit her er at i statsbudsjettet i Norge så omtales alle føringer fra departementene likt altså det omtales likt på hver av disse departementene, og vi får også felles føringer, altså disse føringene er likt i tildelingsbrev, altså oppdragsbrevene.
Og det tok lang tid før vi kom dit, men det var egentlig en viktig suksess, at man skulle måles på det samme og rapporteres på det samme, og at de fikk felles prioriteringer. Så det var et viktig skritt, men fra det å få det til å bli operasjonalisert, jo ikke gjort over natten. En annen viktig ting også det at Riksadvokaten har da laget et rundskriv om prioriteringer for hvilke saker som skal prioriteres. Så det jo en litt kompleks struktur, og vi jo da ulikt organisert innenfor de ulike etatene nå, sånn at eksempelvis politidistriktene jo ikke nødvendigvis delt inn på samme måte som skatteetaten eller sånn som vi organisert. Så hold dere fast. Så dere skjønner, det mange aktører involvert i dette arbeidet. Det sentrale samarbeidsforumet, det det vi kaller for DSSF. Altså det et samarbeid mellom etatene, hvor formålet å forebygge og bekjempe økonomisk kriminalitet. Så det har et større mandat enn A-krim. Og der sitter da etatslederne i de etatene jeg nevnte, med unntak av NAV, for der sitter jeg, men ellers det da øverste leder som deltar. Og der utveksler vi informasjon, vi diskuterer muligheter for å utvikle samarbeidet, og vi beslutter også de tverrfaglige styringssignalene. Jeg nevnte at vi får det i tildelingsbrev, og vi får det i statsbudsjettet, men det jo for overordnet nivå, sånn at det blir litt om hva det som satsingsområdet i år, og på et litt sånn mellomlang sikt. Styringsgruppen, den har ansvaret for å bidra til måloppnåelsen på det som felles bruker- og samfunnsmål. De skal jeg vise dere etterpå. Og der det da avdelingsdirektører på sentralt nivå som deltar. For oss det Ole Johan, og oppgaven med å lede styringsgruppen, den går på rundgang, og i år så det da NAV som har det ledervervet. Jeg hørte det, jeg sa på øvelsen, så i år kommer det til å skje veldig mye, så det vi glad for. Jeg har lyst til også å trekke frem denne nasjonal tverretatlige koordineringsgruppe, som en styringsgruppe som skal dels omsette disse styringssignalene ovenfra, bearbeide dem, og egentlig en sånn blekksprut som skal koordinere i alle retninger her, for å gjøre litt forenklet. Og det kan liksom virke at det unødvendig tungt, men jeg liksom bare minner igjen om på hvor mange aktører det og litt av poenget jo at ikke man trenger å finne opp kruttet hver gang, men man vet hvem skal man samhandle med, når skal det skje, og hvordan det vi gjør det. Så har vi også, den står ikke på kartet, men som har vært utrolig viktig, og det var en gruppe som skulle se på analyse og etterretningsmetodikk. For alle etatene har sine analysemiljøer, og politiet selvfølgelig jo veldig gode i etterretningsmetodikken, med det å kunne videreutvikle det og bygge det sammen, og skape da produkter som gir innsikt om modus, risiko, trusselaktør, etc., som da fungerer som en beslutningsstøtte på ulikt nivå. Det nesten litt som det som du tegnet opp, hvor du da kan dels at det kan generere ny kunnskap, men også helt liksom ned på lokalt på det enkelte kontor, hvilke type saker man går etter. En annen gruppe som heller ikke tegnet opp her, som jeg synes viktig, det jo den gruppen som jobber med effektmåling. For det jo vi som jobber med dette, helt sikre på at vi oppnår mer ved å jobbe sammen enn å jobbe hver for oss. Men så det jo kunsten å synliggjøre effekten og resultatet av det samarbeidet. Så det noe som vi hele tiden prøver å kunne dokumentere, fordi vi vet at det vil ha betydning i det politiske landskapet. Ja. Og så det jo viktig også å nevne dette at vi samarbeider med andre. Vi har jo blant annet sånn som Statens Vegvesen, de ofte inne når det gjelder varetransport og samarbeid mot bilverksteder og bilpleiebransjen. Men vi har jo også hatt ut mot arbeid og næringslivet, og da har vi noe som heter Fair Play Bygg, hvor vi har samarbeidet mye, og også samarbeid med frivillige.
Det ble jo nevnt opp noe samarbeid med private. Det finnes noen initiativ, kanskje det som mest fremtredende i Norge det som kalles for digitalt samarbeid, offentlig og privat, hvor det da har vært flere initiativ, og den ene var egentlig to trinn. Det første var det man kalte samtykkebasert lånesøknad, hvor da bankene fikk informasjon fra skatteetaten om fra skattemeldingen, altså skattedata, slik at de kunne innvilge lånesøknader automatisk. Så det var jo en veldig digital automatisering og selvfølgelig stor samfunnsmessig gevinst. Så var trinn 2, det var motsatsen, at kontrollmyndighetene skal få tilgang til bankopplysningene, og det også elektronisk. Der vi fortsatt ikke helt i land, men dette også viktig initiativ, nettopp som dere sier, at det ikke bare hvordan du bruker dine egne data eller myndigheter, men hvordan du kan få til denne datadrevede flyten ved at du kan spille på andre som kan verifisere og heve kvaliteten i beslutningen. Ja. Det som det da ligger her litt i midten, altså det vi ute etter jo på samfunnsnivå, det jo å få redusert A-krim. Altså redusert omfanget av A-krim. Og vi har tegnet opp noen kjennetegn her. Det rett og slett at de kriminelle skal oppleve å få redusert sitt handlingsrom. Så det både det at vi stopper dem, men også etterpå at de gjør det vanskeligere for dem å fortsette, enten ved det fengselsstraff, eller at de blir fratatt pengene. Så det liksom ikke bare nok å stanse. Dette samfunnsmålet da, det mener vi da skal beskytte en rekke samfunnsverdier som ligger på høyre siden der. Og så har vi da 3 brukermål som vi da har rettet innsats mot. Og de mener jeg har vært veldig vellykket. Det tok tid å få utviklet det igjen, fordi vi flere etater. Vårt oppdrag ikke det samme. Så det gjelder å finne noe hvor vi kan enes om at dette treffer liksom godt nok inne i kjernevirksomheten. Og disse har vi hatt med nå i lang tid. Men rett og slett det at trusselaktører skal få sin kapasitet og intensjon betydelig redusert. Og det jo slik at vi i ulike etater, vi har jo forskjellige virkemidler. Noen kan vi iverksette på stedet, andre tar jo lang tid fordi det skal utredes og skal gjennom et straffespor, så det jo kombinasjonen av disse, og igjen, det ikke bare nok å stoppe, vi vil kanskje at det skal få en konkursnekt, det at man ikke minst blir fratatt pengene. Så har vi da en som går mot utenlandske arbeidstakere, at de skal bli i stand til å vareta sine rettigheter og oppfylle sine pliktigheter. Og vi ser jo at en del utenlandske arbeidstakere ikke vet hvordan de skal gå frem for å bli lovlig registrert, hvilke rettigheter de har, og de blir dels uskyldige med i et A-krim, og dels bevisst med A-krim. Så der har vi hatt en hypotese om å gi muligheter til å ta velopplyste valg i forhold til sine rettigheter og plikter. Og så den nederste der, oppdragsgivere og forbrukere bidrar ikke til A-krim med kjøp av varer og tjenester. For det klart det utrolig store verdier som i omløp, hvor det ligger til rette ved at det kan forekomme A-krim. Og vi har jo oppdaget, det ikke nok å sjekke det første leddet du kontraherer med, for det vil jo være underleverandører under der igjen, og hvor lang går plikten til å sjekke underleverandører. Og det var jo eksempler også at innenfor det offentlige at det forekom ting som ikke var lovlige, men som var veldig vanskelig å oppdage hvis ikke man gikk veldig aktivt til verks. Og noe av det jo vært innenfor det offentlige at man da ikke skal, det satt grenser hvor mange underleverandører hovedleverandøren kan operere med. Så dette og de har vi egentlig holdt ved hele tiden, eller over flere år, og så ser vi da gruppering av virkemidler som kommer på siden her. Og igjen, et eksempel når vi ute på kontroll sammen, så vil vi i NAV, vi kan be folk legitimere seg. Mens andre vil ikke ha den muligheten. Men da når vi går sammen, så det da muligheter til å få
få innblikk i hva man mener er identiteten, og det gir jo grunnlag for å lettere sjekke om den er reell, eller om den er dublert, eller om den rett og slett ikke eksisterer. Ja, her er det bare en rekke byggeklosser som vi kaller dette her da. Det som jeg har lyst å duelle litt med, det er jo som vært innom flere ganger, dette med økt deling mellom etatene. Jeg skal fortelle litt mer om hva som er rettstilstanden hvert øyeblikk, men det er jo en ordentlig hump, eller for å si sånn da, det gir de som har onde hensikter en konkurransefordel, det at ikke vi klarer å få informasjonen til å flyte bedre mellom oss, og da ikke bare i enkeltsaker hvor vi kanskje har litt større handlingsrom, det er jo muligheten til å sammenstille, bearbeide og gjøre systematiske vurderinger for å finne modus og mønstre. Men det som jeg hadde lyst til å trekke ut, det er noe som dere så i dette kartet, og alle aktørene, de er jo mer organiseringen, men hvordan styrer vi og følger vi opp disse målene? Og da har vi noe som vi kaller for en felles styringsmodell. Og igjen, ikke sant? Det tok tid, alle var enige, vi startet jo med at etatene skulle skrev sin egen delrapport, og så leverte til sitt departement. Og så var det, nei, det er for svagt, vi må skrive en fellesrapport, og så begynte vi å skrive den sammen. Men likevel, det var vanskelig å trekke disse effektene og resultatene ut av dem. Så alle var enige om at man trengte en mer felles styring. Og denne styringsmodellen den ble besluttet i 2017, og den regulerer da egentlig organisering og styring helt fra topp og helt ned til laveste nivå. Og den bygger da nettopp på et samspill mellom det som foregår på A-krimsentrene og det som foregår i etatenes eget miljø. For noen av etatene så vil det meste av A-krimarbeidet nettopp skje på senteret, hvor det sitter der sitter jo alle etatene, men også ulike typer kompetanser tilgjengelig, mens andre har mer behov for å få identifisert en sak, og så jobber man med den tilbake i sitt eget miljø. Men prinsippene da for dette her er at man har et felles ansvar for måloppnåelsen. Og i de tilfellene der du eier virkemidlet, så har du et særlig ansvar for å bidra på det. Men det gjelder jo også dette, og selv om det ikke er akkurat det vi måles på, så skal man anstrenge seg for å bidra. Og det skal også gi merverdi. Et annet prinsipp er det at det skal være kunnskapsbasert, at vi skal prioritere sammen og bygge kunnskap, ikke bare gå for de store sakene og enkeltsakene, men å ta læring av sakene og se hvordan vi kan finne ut mer om eventuelt en bransje eller en trend eller hva som er på trappene. Og så er det da det jeg har nevnt, at vi har da forskjeller mellom de raske virkemidlene og de mer langsiktige. Det ligger også en forpliktelse til at man skal delta i samarbeidet, så man skal være fysisk til stede på det, og ikke minst senterlederen skal da være fysisk plassert på senteret, og også ha ansvaret for alle store spørsmål som angår senteret. Ja, og en jevnbyrdighet i samarbeidet. Det er jo etatenes eget regelverk som gjelder, og i det så ligger det også at vi har da egne taushetsregler. Og noen ganger så kan man dele dele informasjon, og andre ganger så ligger det ikke til rette for det. Og det er klart, dette er veldig vanskelig når man da skal jobbe sammen med sakene. Vi har laget en veileder for de ansatte nettopp for å lette litt, for det blir vanskelig for den enkelte å ta det ansvaret. Ja, kan jeg egentlig dele den informasjonen, eller kan jeg ikke? Men det er behov for å kunne dele informasjon for at dette skal ha egentlig noe hensikt å ha et formalisert samarbeid.
Så var det diskusjon, eller det har vært diskutert i samarbeidet over lang tid, ønsket om å få muligheter til å dele data, og det var mange som ønsket det i lov. Vi snakket i pausen nettopp det, ikke sant? Fordelen med å få det i lov som har en litt sånn tyngde, versus det å kunne få det på et lavere nivå, altså på det som vi i Norge kaller forskrift, som gir den ikke så tung, men den gir jo en større fleksibilitet i forhold til om man vil gjøre endringer i den. Så i Norge da, langt om lenge så ble det da åpnet i forvaltningsloven på at det kunne gis en forskrift. Og i den forskriften så det listet opp en rekke etater som har lov til å dele informasjon, men dog med den begrensning at det A-krim-samarbeid. Så hvis det utenfor det en annen type organisert kriminalitet, så gjelder det noe da i prinsippet ikke. Men for oss så var det allikevel et veldig viktig steg i riktig retning. Og så har vi vært inne på det som flere har nevnt, at da har man fått lov til å dele, både dele data og sammenstille data. Det som lå som en forutsetning når denne forskriften kom, var at vi skulle lage en løsning, altså en IT-løsning, hvor man kunne sammenstille den dataen. For det blir jo litt svagt da, å drive og dele, ikke nødvendigvis papir da, men på et eller annet måte må man ha et sted hvor denne informasjonen deles. Så derfor skal det lages en felles IT-løsning som egentlig langt på vei laget, og så kommer jo da den der siste da, personvern, altså GDPR. Og så da stoppet har drevet liksom videreutvikling av denne samarbeidsplattformen, som en forutsetning for at dette skal gi noe ordentlig. Og så har vi da GDPR, altså personvernvurderinger. 4 etater skal gjøre dette her, sammen med sine personvernombud. Jeg kan jo si at vi faktisk i land nå, så det jo en gledens dag. Men så skal du tilsvarende gjøre slike vurderinger i egen organisasjon. Men vi må liksom ta det som positivt i det, ved at det faktisk en anledning til å dele. Har bare med et eksempel her, som da viser et samarbeid som vi har hatt mellom etatene. Og den stammer fra under koronapandemien, hvor det ble da laget en midlertidig dagpengeytelse. Det var jo veldig mange som ble permitterte i Norge. Og det var slik at arbeidsgiver fremsatte kravet, enten fordi at han hadde betalt ut, eller på vegne av den ansatte. Og det var jo veldig press på at dette måtte skje fort. Disse opplysningene ble meldt inn til et register hos oss, altså arbeidsgiver- og arbeidstakerregister i Norge. Og det jo, ikke sant, det jo offentlig register, og man håper og ønsker og tror det har god kvalitet. Og den løsningen vi lagde, den var heldigital. Nå vi jo litt inne på det vi har vært tangert før. Så den var jo veldig brukervennlig, og den var hypereffektiv og kjempevellykket for de som hadde krav på det. Så oppdaget skatteetaten at de så at det var noen mistenkelige endringer i sine systemer, og tok kontakt med oss. Fordi de oppdaget at det var så veldig hyppige endringer i dette registret. At ansatte ble fortløpende meldt inn, og så ble de slettet. Og så samtidig da, ikke sant, som disse gikk ut og inn, så mottok vi masse søknader om utbetalinger. Og de utbetalingene som kom inn, og var automatiske, de var jo da ikke reelle. Og flere hundre personer fikk sine identiteter misbrukt på denne måten. Så en ting var å få utredet og avdekket og stoppet det komplekset. Samtidig så jobbet vi da nettopp med, ikke sant? En ting å drive etterpå, det andre igjen, hvordan kan vi jobbe forebyggende? Og vi da fikk inn risikomoduler innledningsvis, som nettopp gjorde at det ikke gikk like automatisk. Vi la inn en tidsforsinkelse på, var det et par dager, 3 dager, som gjorde at vi da kunne nettopp få sjekket hvilke steder hvor det var grunn til å se nærmere på sakene. Hovedmannen ble dømt til bedrageri av 10 millioner kroner, forsøk på bedrageri på 7 millioner, og for å ha gitt uriktige opplysninger til det offentlige. Og han ble dømt til 5 år i fengsel og 6 måneder, og erstatning til Nav med 10 millioner. Og den dommen også rettskraftig. Ja, og så litt om samarbeid over grensene, for det har vi også flere vært inne på.
Og vi har hatt et samarbeid med Litauen, hvor vi da har vært og samarbeidet med å fortelle hvordan vi jobber med Akrim, hvordan rett og slett denne organiseringen og styringsmodellen fungerer, og vært med på å hjelpe dem til å lage kunnskapsgrunnlag på utvalgte områder, og også vært med på det, eller gitt dem innsikt i hvordan man kan drive tilsyn. Og resultatet av det at de nå har bygd opp etter samme modell som Norge, og har også opprettet sitt første senter. Og vi har også hatt felles kontroller innenfor transport, og da var også Veivesenet med i Norge. Så det er litt sånn det som starter med en litt sånn tilfeldig henvendelse, kan faktisk kaste mye av seg. Det jeg har lyst til å peke på da, ikke sant? Jeg har vært innom dette med informasjonsdeling. Det er jo også dette med geografisk plassering da, at vi da vi ønsker jo å dekke hele landet. Samtidig så det jo noen områder som vil være mer representert, eller hvor det størst sannsynlighet for at det de groveste tilfellene. Og når de da legges på på noen steder da, så det jo vanskeligere å sørge for en høy rekruttering, for som det kartet viste, så det jo ganske mange personer og roller som skal på. Hvert senter skal minimum ha 15 personer, og i tillegg så kommer en rekke roller. Så derfor vi veldig opptatt av å kraftsamle oss rundt de sentrene vi har, og heller bygge ut med formalisert samarbeid som ikke nødvendigvis knyttet til et senter. Ja, og så tenkte jeg skulle si litt grann om det som også har vært en utfordring i Norge. Det oppleves ulikt mellom etatene i forhold til politiets kapasitet. I NAV så opplever vi at de gjennomgående tar alle anmeldelsene og sakene våre, at vi får resultat på dem, mens skattedirektøren har over lengre tid uttrykt bekymring med at de sakene blir ikke prioritert av ressurshensyn. Og det vil gjerne være ganske store og grove saker. Ikke sant? Så det utfordrer samarbeidet med de felles prioriteringene. Så dette også en diskusjon som har vært nylig reist da. Ja, så det jeg tenker det aller viktigste at vi mener at ved å samarbeide så har vi klart å utvikle egen og felles metodikk. Vi får mer kunnskap som vi ikke ville hatt tilgang til hvis vi hadde jobbet isolert. Og vi ser også konkrete resultater hvor vi har gjort en forskjell i samarbeidet. Eksempelvis hvor vi har hatt kontroller, hvor man da i stedet for det var vel blant annet noen private aktører, hvor etter at vi hadde hatt kontroll, så sluttet de å bruke underleverandører, men de ansatte egne sjåfører. Så det å jobbe målrettet inn mot virksomheter kan bidra til at man rett og slett hindrer at Akrim fortsetter. Det som vi ser da, jo at Akrim et gjenstridig samfunnsproblem, men at vi tror jo på at det samarbeid som viktig, og at vi da fremover trenger å fortsette arbeidet med deling og tilgang til informasjon, og synliggjøre resultatene våre bedre enn vi har gjort til nå. Jeg tror jeg stopper der, og så åpner for spørsmål. Ja, tack för ett jätteintressant anförande. Vi ska öppna för frågor först, men jag vill ju också fråga först. Så att, jag tänker, vi samverkar ju en del så här i Sverige också på liknande sätt tillsammans. Men vad skulle du säga i Norge? Hur ser utvecklingen ut? Ökar arbetslivskriminaliteten och inom vilka områden det som ni ser? Är det här med identiteter till exempel? Eller hur ser det ut i Norge med utvecklingen?
Ja, det vil sikkert Ole Johan kunne si mer om da, men vi har jo hatt noen sånne klassiske bransjer som vi har jobbet med. Men fra NAV så er det jo det som jeg opplever er det store dreiningen er at flere blir oppmerksom på det å bedrageri mot velferdssystemet. Tidligere så har vi kanskje vært inne i ulike bransjer for å sette at det er skatte- og avgift, eller at det er konkurransevridende aktiviteter, mens nå er liksom rett inn i statskassen, og at det er starten på større kompleks da. At det har liksom, vi samler oss mer rundt den problemstillingen. Og det samsvarer jo med det som ble tatt opp i innledningen i dag. Ja. Jag tänkte i sammanhanget också ta en fråga som var här på förra passet också faktiskt. Med det här med kommunikationsinsatser. Gör ni någon sådana och talar om att ni kraftsamlar mot arbetslivskriminalitet tillsammans, alla de här aktörerna som har visat att samhället står bakom? Så. Ja, og dette er noe av de områdene som stadig er på den politiske agendaen. Jeg nevnte ikke det, men du har også flere, i hvert fall en gang i året, som møtes alle statsrådene fra dette området, og A-krimstrategien og handlingsplanen som jeg nevnte, det har da vært forankret tverrpolitisk. Så det har liksom uavhengig av regjering, så har det liksom stått på agendaen, og det er liksom stadig ruller opp enkeltsaker og fenomenet. Då ska vi se om vi hade någon fråga i publiken så är det handuppräckning som gäller så att säga. Vi har en här. Tack, Anna-Karin Hansen från Ekobrottsmyndighetens förebyggande del. Jag har några frågor. Den första är, hur stark är styrningen från politiken gentemot det här A-krim-uppdraget? Är det bara regleringsbrev eller är det liksom en löpande styrning? Och sen är den andra lite mer kanske banala frågan, men de här 50 personerna som jag uppfattat att ni gärna vill ha på centrerna, är det rätt uppfattat? Är de liksom fast anställda och jobbar bara med det här uppdraget? Hvis jeg begynner bakfra da, 15 personer er minimum av det som er kontrollmedarbeidere, og i tillegg så kommer det en rekke andre roller som skal på, sånn at et fullverdig senter har en ganske stor størrelse. Og det er riktig som du sier at de bor i senteret, og så jobber de jo tett med sine kolleger i egen etat. Når det gjelder den politiske styringen, litt fordi det har vært oppe så lenge, og vi har denne styringsmodellen og disse effekt- og brukermålene som er tegnet opp, så opplever ikke vi så veldig stram styring på hvilke områder, men fordi man har hatt denne oppslutning rundt det mer overordnede målene. Någon mer fråga? Jag har en fråga till. Ja, fortsätt. Jo, men vi har ju en begynnande AKC-centerrörelse, vad man ska kalla det här i Sverige. Och så det är intressant att höra att ni har hållit på så länge. Men kopplingen till Ökokrim och liksom de fynd, det man vet av att utreda ekonomisk brottslighet, hur är det kopplat till AKC-erna? Ja, der er det jo også ulik informasjon som uavhengig av dette samarbeidet går mellom oss, men se på Ole Johan her. Men vi sender jo de informasjon, og vi får rapporter fra dem også. Skal du utdype det med FE, så ikke jeg sier noe galt? Altså, i Norge så er påtalemyndigheten delt opp. Den er både integrert i hvert enkelt politidistrikt, og så har vi også et nasjonalt økokrim, som er et særorgan, som kanskje ligner mest på ekobrottsmyndigheten i Sverige. I A-krim-samarbeidet så er begge partnere, og i det regionale arbeidene hvor vi liksom går inn i det strafferettslige sporet på regionalt nivå, så er det alltid det lokale politidistrikt og påtalemyndigheten der som håndterer saken i første omgang. Nå kan det være at noen saker er større og mer komplekse, og noen av de etterforskes og styres av Økokrim i Norge. Og Økokrim, de sitter også i den nasjonale styringsgruppen. Og politidirektøren og riksadvokaten
De sitter både i det sentrale samarbeidsforum. Riksadvokaten er ikke representert hverken i den nasjonale styringsgruppen eller i de regionale styringsgruppene, men man har andre samarbeidsgrupper hvor også påtalemyndigheten deltar i dette samarbeidet. Så de møtes en gang, et par-tre ganger i året, også med påtalemyndigheten. Jeg er godt kjent med forslaget som kommer fra SOU-en i Sverige om at ekobrottsmyndigheten skal få totalansvaret. Den ordningen er ikke i Norge. Det er påtalemyndigheten generelt, og så fordeler man litt av i forhold til hvor kompleks og stor er sakskomplekset, om det er Økokrim som tar saken selv. Og de har en litt spesiell myndighet i Norge at de faktisk kan velge hvilke saker de skal inn i, og når de har bestemt det, så tar de saken. Litt som FBI i USA. Det er kanskje, jeg vet ikke helt hvordan det er i Sverige, men sånn er det i Norge, at Økokrim kan ta de store, og de bestemmer selv. Så av og til så kommer vi også fra for eksempel i de store og mer komplekse NAV-sakene, så sitter vi og har dialog både med politidistriktenes påtalemyndighet og Økokrim, og så ser vi, hvem tar den? Noen av de største sakene har gått til Økokrim, men av kapasitetsårsaker kan det like gjerne være at et politidistrikt tar det. Vi er godt fornøyd med det samarbeidet uansett. Altså, vi ser ikke den store problemstillingen i at det kan være innimellom at de internt i påtalemyndigheten ikke alltid er helt enige, men det løser seg som regel i løpet av en ukes tid. Så vet vi godt hvem vi skal forholde oss til, og de følger godt opp uansett. Ja, det ser inte ut att vara någon mer fråga just nu. Vi kanske återkommer, det får vi se. Men jättetack för en jättebra presentation.